Hvorfor skal politikerne diktere folket flest? Hos oss er det tilfeldigvis sånn at Håkon tjener mest. Da passer det tilfeldigvis best for akkurat vår familie at han skal jobbe fullt og jeg tar fri. Det vil tilfeldigvis akkurat vi. Det overføring av permisjon fra far til mor. Du også? Ja. Jeg så lei av pålegg og tvang og statsformynderi. Hos oss så var det ikke så lett for Erik å ta fri. Da passet det tilfeldigvis best for akkurat vår familie at jeg tar permen hans og han boss. Det gjaldt tilfeldigvis akkurat oss. Akkurat oss tilfeldigvis jeg mer opptatt enn Kjell av bleier, hisse, grøt og matboks motes. Yes! Hos akkurat oss og lot sjefen til Pål oss avgjøre selv kjempebonus eller pappakvote. Foreldrene, om alle valgte akkurat sånn som akkurat var.